Her Albert Åberg. Han glad, for I går hadde han bursdag. Og på lørdag blir det bursdagsfest. Kommer du ikke snart? Maten klar. Jeg skal bare parkere Mercedesen så den ikke mister dekken. Albert, hva har du gjort? Jeg har bygget et helikopter og landet I jungelen. Sier Albert. Kan ikke jeg få bli med? Så flyr vi bort fra løven. Sammen. Lenge. Lenge flyr de. Helt til TV-nyhetene begynner. Det han! Ja, han tok alt mens vi spilte kort. Jeg skal bare... Jeg vil ikke sitte siden av Martin han klyp meg. Jeg tror han kikket, hva tror du? Ikke noe kragel, sier tante Fiff. Og det blir et eneste virvar. Bare se. Min helt egen fest. Det spennende.